Hallaien, ja. I dag så hadde jeg fått tenkt å fortelle dere om alle verdens ting om historien om russebilen i Bergen. Ja, så jeg tenker fra enkle lastebiler til lydmonstre i millionklassen, kan du si. Ja, det startet jo som enkle lastebiler som var sikret med plank rundt lasteplanet. I dag er jo dette rullende diskoteker i millionklassen. Og historien om russebilen i Bergen er interessant. Det er en fortelling om ungdomskultur, tragedier og et stadig økende lydnivå. Ja, vi skal tilbake i tid. Russens historie tar til da avgangselevene ved Otto Andresens skole i Oslo tar i bruk en rød russelue med brem. Allerede året etter så slutter mange seg til, også i Bergen, og tradisjonen var etablert. Det skulle likevel ta noen år før russekulturen ble dominerende i bybildet rundt 17. mai. I 1929 fikk bergenserne sitt nytt innslag i 17. mai-feiringen, nemlig biler i prosesjonen, og snart satt selvfølgelig også begeistret og feststemt rust på lasteplanet, mot en passende betaling. Dermed var russen kommet på hjul. Fra slutten av 40- og utover på 50-tallet så ble russebilene stadig vanligere. Men ikke uten ulykker dessverre. Etter krigen, særlig fra slutten av 40- og inn på 50-tallet, rullet russebilene for alvor inn i bybildet. Og det var ingen luksus å spore. Man fikk tak i en lastebil, slo opp noen planker og fylte planet med ungdom, latter og kanskje litt mer mot enn forstand. Ja, dette kunne gå galt, det var ikke uventet. Allerede 17. mai 1947 fikk en russebil problemer. Og 15 Fana-russ endte rett i asfalten på Danmarksplass. Ikke rart egentlig, mente Morgenavisen som kommenterte. En får fatt i en lastebil, slår opp noen planker og bor på lasteplanet, og så lastes bilen smekkfull av huiende og skrikende ungdom. Vel, på 50-tallet ble russebilene stadig mer vanlig, og tusenvis av annonser fra 50-tallet og i 10-årene som fulgte, reklamerte da for salg av eldre, godt vedlikeholdte biler som egnet seg som russebiler. Men russens biler fikk ifølge BT i mai 1956 i hvert fall gode skussmål for kjøreegenskapene. I april året etter omkom likevel en russ da han havnet under en eldre russebil som veltet på Nyborg i Åsane. Vel, det var bedremannsbarn, som vi kaller det, som drev frem utvikling med russebilene. Men etter hvert så gjorde reklamefinansiering det mulig også for, mindre bemidlet ungdom å delta. Avisene hadde også diverse oppslag om russebiler fra begynnelsen av 60-tallet. I mars 1960 anbefalte for eksempel BT å la russebilene gå i arv fra russekull til russekull. Og annonsene for russebiler er også ganske fornøyelige å lese med dagens øyne. I april 1963 heter det i annonser blant annet: «Toseter sportsbil, eldre modell, åpne linjer, egner seg godt som russebil. Litt defekt til salgs.» Vel, naturlig nok var ikke alle fornøyd med russebilenes tilstand. På begynnelsen av 60-tallet begynte derfor politiet etter hvert å diskutere begrensninger på antallet biler. Utover 1970-tallet forteller likevel hundrevis av avisannonser at mange fortsatt prøvde å selge eldre biler til russen. Ja, avisenes holdning til russebilene har i grunnen svingt ganske mye gjennom årene. Fra begynnelsen av 80-tallet så ble tonen stadig mer kritisk da. Det ble krav om innskrenkinger i bilbruken, som da gikk igjen og igjen i avisene. Og fra 80-tallet så skjer det også med selve russefeiringen en kommersiell utvikling. Egne selskaper begynner nå å spesialisere seg på russeartikler, og russedressen blir vanlig. Samtidig så skjer det også en utvikling med russebilene. Frem til tidlig på 80-tallet så var det de fleste russebiler, eldre personbiler eller varebiler, som da ble malt for hånd med kost og rulle. Sikkert mange som husker det igjen. Mot slutten av 10-året gikk utviklingen mot større kassebiler og minibusser. Og fra denne tiden så ble også lyden viktigere og viktigere. Russen begynte nå å montere store, hjemmesnekrede høyttalerkasser, drevet av bilstereoer, som da selvfølgelig ble presset til bristepunktet. Sikkerheten omkring russekjøretøy
har, som sagt, alltid vært problematisk. Og i 1989 gikk det skikkelig galt. Dette året omkom 5 ungdommer, og 5 ble alvorlig skadet, da en folkevognbuss braste rett i veggen ved inngangen til Glasskartunnelen i Åsane. De aller fleste ombord var russ. Ulykken skjedde etter en forbikjøring, og det ble et mørkt kapittel egentlig i byens russehistorie. En seriøs debatt foregikk nå i avisen om russebilene, og overskriften «Forby dødsbilene» kan ses flere ganger, blant annet i BT i mars 1989. Mange ville nå rett og slett forby russebilene, mens andre tok kanskje mer til orde for at man skulle bruke mindre personbiler i stedet for større varevogner eller lignende. På 1990-tallet så økte bilbruken ytterligere. Perioden var preget av enda mer kommersialisering, men fortsatt med et tydelig, hva skal vi kalle det, gjør det selv-preg. Og trafikksikkerheten er det fælt å le. I april 1994 så kunne BT fortelle at kun 6 av 70 kontrollerte russebiler gikk gjennom Biltilsynets kontroller. Men nå begynte også enkelte russebusser å dukke opp. Ja, for å være et særpreg knyttet til Oslo og Bærum på 90-tallet, spredde russebussfenomenet seg fra begynnelsen av 2000-tallet også til Bergen. Rulling ble begrep for russebusskjøring. Budsjettene vokste, og grupper på gjerne 20-30 elever gikk sammen om omfattende bussprosjekter. Prisene var gjerne opp mot, og ofte langt over 1 million kroner. Det var i hvert fall slett ikke uvanlig. Myndighetene, ja, de svarte med stadig strengere kontroller, og mange busser fikk bruksforbud på grunn av ulovlige ombygginger. Og lydnivå og størrelse ble etter hvert problematisk. Og i 2004 så ble det kun lov med 1 russebil i 17. mai-prosesjonen for å holde nede. Ja, noen vil si spetakkelet, ungdommen vil si musikk. Det hørtes så gammel ut, glem det. Men likevel så økte russebussinteressen. I april 2007 forteller BT at byen har 5 større russebusser, og at trenden tar av også i Bergen. Fra 2000-tallet så blir da kommersialiseringen rundt russefeiringen enda tydeligere, og profesjonelle selskaper konkurrerer nå om russemarkedet. Samtidig blir russebussene dyrere og mer avanserte. Lyd, lys og design blir ofte satt bort til kommersielle, eksperter eller aktører. Ja, en god historie. Jentebussen Callisto fortalte i 2011 til BT om viktigheten av musikkanleggene. Konkurransen om den beste lyden var blitt et viktig poeng. Det skulle være høyest mulig volum. Eller som de sa, musikken blir ikke den samme om det ikke rister litt i bussen. Jeg synes det er ganske morsomt. Callisto hadde jo også fått produsert en egen russebussang i USA. Så det er klart, altså, her ser vi det. Her springer pengene. Men sikkerhetsspøkelset lurte fremdeles i bakgrunnen. Alvorlige ulykker, blant annet en velt i 2017, førte til ytterligere skjerpet fokus på sikkerhet. Og i våre dager så vil regjeringen ta sterkere grep om russefeiringen. Målet er bedre sikkerhet og mindre press på elever og foreldre. Russebusskulturen har virket ekskluderende. Alle får ikke være med, og det koster en del penger. Med myndighetenes stadig større kontroll, så skulle man tro at russebusskulturen ble begrenset. Likevel står busstradisjonen sterkt i Bergen. Samlingsplasser som Horneskogen, Haukås og Lagunen er fortsatt sentrale møtepunkt. Og selv med strengere regler så finner jo naturligvis russen veien videre. Dette er unge, kreative mennesker som vil ha fest. Ja, blant annet så henter man nå busser fra Sverige som har et annet regelverk enn oss. Tallene viser derfor ikke noen nedgang, men vekst i russebussene. Fra 12 busser i 2025 til 18 ser det ut til å være i 2026. Det var min lille historie om russebilenes og russebussenes historie i Bergen.